når det ble å stå sånn en påsketradisjon? Ikke, men du skal ikke stå sånn. Vi tar en pinne for Hemsedal. Ledelsen i Stockholm forventer at vi blir årets påskehotell. Og da kan jeg ikke ha en front desk manager som sitter fast i 50-tallet. Hva skru på musikken din, da? Er det dette påsken har blitt en fest? Ja! Du har sparken! Tenk på noen fint påskekylling i Quick Lunch. Vi blir ikke kåret til påskehotell, vi, men død direktør. Dette her en dårlig idé. Dette her kommer ikke til å funke. Nei, dette her går ikke bra. It's no problem. It's a big problem. Du, Frost. Han skal ikke defroste det greiene der inne i min stein. Det er bare til vi får utbetalt bonusen vår. Det er bare åpent. It's a full dress Friday today. Sorry. Dette den dummeste ideen du noen gang har. Nei, det ikke det. Det går fint. Hovedkontoret i Stockholm kommer garantert å sette inn en reserve. Hun går til å ødelegge alt. Hva er det ni holder på med egentlig? Det der ser ikke bra ut også. No worry. I fix. Beautiful. Fuck, faen. Et blom, du! Ja, vi vet ikke at blom er død. Hvor? Hesa låt! Der! Der oppe skal vi få tynne. Nå er det nok. Var det nok? Ja, nå er det nok. Vi er jo tross alt med oss, Jesus. Det har dere. Sanchez, fra Spania. Hola. Hola. Til. Oh. Fuck. Unnskyld. Satan.